bedre og fått seg bedre og bedre. Det er faktisk veldig morsomt, men så mange. Ok, da døper jeg til Alf. Måtte hell og lykke følge deg og alle som sitter på i din gode gjerning på sjøen og på vannet rundt omkring i Norge. Heldig i livet, så mener jeg at man må og skal ta et initiativ. Det er jo sikkert at de fleste av oss, når vi blir invitert til bursdagsselskap, så må vi ha med en gave. Det er ikke jeg som skal få gave, men det er dere som skal ha gave. Min gave til denne anledningen her, 125 års problemet, er et fartøy i Einar Stavtas. Thank you.